Rasjonale funksjoner. I ligning 171, som er denne ligninga, så definerte vi rasjonale tall. Q, som er mengden av alle a delt på b, slik at a er med i alle hele tall, og b er med i alle naturlige tall. Her så skal vi nå utvide til rasjonale funksjoner. Altså, vi går fra tall til funksjoner. Definisjon rasjonal funksjon. En ligning på formen f av x lik p av x delt på q av x, hvor p av x og q av x er polynomer, kalles en rasjonal funksjon. Til sammenligning. Dette er de rasjonale tallene. Og vi ser at der har vi en brøk, og det har vi også her nå. Her har vi brøk mellom polynomer, mens her så har vi en brøk mellom de hele tallene og de naturlige tallene. Da ser vi likhetene og forskjellene mellom rasjonale funksjoner og rasjonale tall. Kommentar angående rasjonale funksjoner. Ligning 379, som er f av x lik p av x delt på q av x, har én ukjent, nemlig x, og det er en brøk mellom to polynomer av generell grad n. La oss nå se på et eksempel der vi bruker rasjonale funksjoner. Anta at du jobber som økonomisjef på Power, som selger elektronikk. Her har vi Power, og de selger bl.a. iPhone. I dette eksempelet så modellerer vi kostnadsfunksjonen ved ligninga tk av x er lik 0,75x i andre minus 150x pluss 85. Og her er x lik etterspørselen av antall iPhoner, altså antall solgte iPhoner. X er altså en uavhengig variabel, og dette her er altså en andregradsligning. De tilhørende totale gjennomsnittlige enhetskostnadene, TEK av X, er definert ved. TEK av X er totalkostnaden delt på antall solgte iPhoner. Det gir altså gjennomsnittlig enhetskostnad. Og som vi ser at TEK av X er altså på formen som en rasjonal funksjon, der vi ser at i vårt tilfelle så er TK av X spiller rollen som P, og X-en spiller rollen som Q av X. Med andre ord, dette her er en rasjonal funksjon. Det ser vi ut ifra definisjonen. Så dette er en andregradsligning, mens dette er en rasjonal funksjon. Med totalkostnaden som gikk i ligning 380, som er dette her, så blir totale enhetskostnadene, som er definert ved den brøkken der, det blir gitt ved denne brøkken. Og det vi ser at vi har gjort, vi har bare tatt den der og puttet den inn dit nå, og altså delt på x, og da har vi fått dette her nå, som er altså en rasjonal funksjon. Det er på brøkkform av polynom. Det ser vi fordi at f av x er på den formen, som sagt. Oppgave A. Plott, altså tegn, totale enhetskostnaden i intervallet for alle x, altså antall solgte iPhoner, som ligger mellom 500 og 0. Oppgave B.
Hvor mange iPhoner må selges for å minimere den totale gjennomsnittlige enhetskostnaden til EK? Denne løsningen skal løses grafisk, altså bare ved å lese av grafen. Oppgave C. Hva er den tilhørende enhetskostnaden, det vil si hva er den minste verdien for TEK av X, tilhørende funksjonsverdi altså, vi er på jakt etter her. Og igjen, løs oppgave grafisk. Legg merke til hvordan oppgaven er oppbygd. Du ser at først så skal vi plotte, altså tegne TEK som funksjon av X, og da trenger vi oppgave A når vi skal løse oppgave B, for da skal vi løse den grafisk, altså lese av grafen. Oppgave C, der skal vi også lese av grafen. Så det er grunnen til at vi starter med oppgave A og tegner først, og så gjør vi tilhørende avlesninger. Løsning. Oppgave A. Når vi skal plotte funksjoner, så må vi lage en verditabell. Da ser vi at vi har valgt her x-argumentet. Dette er argumentet i funksjonen. Og da har vi valgt verdier fra 0 og opp til 500, for det var det vi har bedt om i oppgaven. Så velger vi noen verdier i intervallet mellom, jevnt og trutt mellom, av x-verdiene. Så må vi da regne ut tilhørende funksjonsverdi, og den ser vi her, funksjonsverdi. Og disse verdiene her, de må vi regne ut. La oss ta et eksempel. Her har vi TEK, totale enhetskostnaden, som funksjon av x. Og da ser vi umiddelbart at dersom x-en er lik 0, da deler vi på 0 her, og det går ikke, så derfor er x lik 0 en ulovlig verdi. La oss ta for eksempel x lik 50. Da regner vi ut den tilhørende funksjonsverdien, og til den funksjonsverdien er TEK av 50, så argumentet x er altså 50, og vi skal regne ut den tilhørende funksjonsverdien. Da setter vi inn, altså i brøkken her, som er 0,75 ganger 50 i andre, minus 150 ganger 50, pluss 85.000 delt på 50. Så setter vi det her inn og regner i en kalkulator og får 1588. Og det er denne verdien, denne funksjonsverdien, som vi da setter inn her. Tilhørende argumentet x lik 50. Sånn må vi da fortsette å regne ut funksjonsverdiene for alle andre verdier som vi har valgt. Tilhørende alle andre x-verdier som vi har valgt. Og da kan vi bruke kalkulator eller GeoGebra. Og vi kan også bruke GeoGebra for å plotte dette her, for å teste at vi har gjort den manuelle regningen rett. Da, når vi er ferdig med verditabellen, så kan vi gjøre tilhørende plott i et koordinatsystem. Da har vi argumentet x her på x-aksen, og tilhørende funksjonsverdi TEK her nå. Og når vi bruker verditabellen, så får vi altså denne funksjonen. Løsning B. Av figuren ser vi at, altså den grafiske løsningen, den x-verdien, argumentet x, som gir minst funksjonsverdi, inntreffer, og minst funksjonsverdi får vi her. Det er fordi da er vi i bunnen av dalen, kan du si. Lavest ned, minst kostnad per enhet. Og det inntreffer ser vi ved litt mer enn 300, og ved litt nøyere ettersyn så ser vi at det er 335. Med andre ord, den x-verdien som gir minst enhetskostnad inntreffer ved når det selges 335 iPhone-er. Løsning C. Av figuren ser vi at den minste tilhørende funksjonsverdien til den totale enhetskostnaden er. Da går vi igjen tilbake til det punktet her som er minste funksjonsverdien, og ser hva slags verdi den har. Og da ser vi at det er litt mindre enn 400. Og vi ser at hvis vi hadde litt nærmere øyesyn, så ser vi at dette er 355.
Med andre ord, funksjonsverdien tilhørende argumentet 335 er 355. Så, husk det. 355 er funksjonsverdien, og 335 er argumentet. Og vi kan også si det at den funksjonsverdien tilhørende argumentet 335 har tilhørende funksjonsverdi 355. Så da ser vi at vi har brukt oppgave A, som var et rent plott, til å lese av på figuren grafisk hva både funksjonsverdien var og tilhørende argument var i minimum når funksjonen har sin minste verdi. Det var altså en ren avlesning, og senere i kurset, når vi har lært om derivasjon, så skal vi finne det samme minimumspunktet ved hjelp av analytisk regning via derivasjon. Det kommer senere. La oss nå gjøre en liten sammenligning. Vi har først nå total enhetskostnad som var gitt ved denne funksjonen, som vi plottet og fikk denne funksjonen. Og da ser vi at minimum av enhetskostnaden inntreffer når x-en, antallet iPhone-er, er 335. I en tidligere video så regnet vi ut det totale resultatet som var gitt ved denne andregradsligningen. Og denne andregradsligningen, husker vi, hadde en sånn figur, og det som gir størst inntekter, det er dersom vi selger 900 iPhone. Med andre ord, dersom vi ser bare på totale resultatet og ønsker å maksimere det totale resultatet, som er en andregradsfunksjon, så finner vi ut at vi må selge 900 iPhone. Det maksimerer resultatet vårt. Men dersom vi ønsker heller å minimere kostnaden per iPhone, da ser vi at vi har en rasjonal funksjon i stedet for, som har helt andre egenskaper enn en kvadratisk funksjon. Og denne rasjonale funksjonen, den har sitt minimum her. Og hvis vi ønsker å minimere enhetskostnaden, så ser vi at da må vi selge 335 iPhone-er. Det gir minst kostnad per enhet. Og vi ser nå at minimum av enhetskostnad, 335, er ikke sammenfallende med maksimering av resultatet som inntreffer ved salg av 900 iPhone-er. Konklusjon. Å minimere gjennomsnittlig enhetskostnad inntreffer ved salg av 900 iPhone-er. Og det er ikke sammenfallende med maksimum av resultatet, TR, som inntreffer ved salg av 335 iPhone-er. Så dette er bare en observasjon vi gjør, så vi ser at da vi bare observerer at disse to ikke er sammenfallende. Foreløpig skal vi ikke si noe mer enn å bare nøye oss med den konklusjonen og nøye oss med den kommentaren.